Så det var en veldig sterk opplevelse. Bli på en måte tatt med inn I den historien og også skjønne at grunnen til at Wenche ville ha med orgelet I den forestillingen her, det gir mening når man kjenner historien. Jeg skjønte jo at du selve historien hadde jo du også litt referanser til personlig. Og det skader jo ikke at man har en felles forståelse av hva dette I bunn og grunn Det var fantastisk opplevelse, for det visste jeg jo ikke da, at hun også har det. Og det tror jeg også det genuine med denne fortellingen, tenker jeg. Jeg tror den treffer ganske mange. Og det akkurat bare for å si hva det da kan være, det jo det på en måte å stå utenfor autoritetene får for stor plass I livet ditt. Du får lagt noen føringer på livet ditt som du ikke kan leve etter. At det kan tale til mange da. Du behøver ikke å være innen kirkelige, det kan være politisk, innen familien. At noen sier til deg at sånn syns vi du skal gjøre det. Og jeg husker jo vi satt på det kjøkkenet og lest. Og vi gikk gjennom nøye hvor musikk, hvor kan det være musikk, og hvor, i det hele tatt. Han jobba ned I manuset. Og da brukte vi jo en del lommetørkler da. Ja. Det var jo veldig fint da, tenker jeg. Men for meg var det viktig, fordi at når jeg skulle begynne å gjenskape de følelsene I musikk, så var det noe med å ha på en måte gått litt I dybden I manuset for å finne ut hvilket musikalsk språk jeg skulle bruke. For jeg skulle prøve å finne farger som forsterket og fargelet tekster, laget kontraster eller underbygd. Lever, han berget. Takk, Gud. Altså, det veldig fort egentlig å kjenne hvor det på en måte stemmer. Altså, det jo ting som vi har blitt annerledes, ikke minst I forhold til min lille stemme og din. Ditt store desibel. Det jo utfordrende, en lite menneske som står der med sin lille stemme.